Ja. Prøv å komme over 100. Velkommen til en ny episode av Fotballskills, og denne gangen har jeg tatt turen til Fredrikstad for å utfordre eliteseriespiller Johannes Bjartalid. Han skal gjennom 5 ulike øvelser hvor det gjelder å samle mest mulig poeng. Skriv i kommentarfeltet hvilken klubb du vil jeg skal besøke neste gang, og bli med i trekninga av en trikseball fra asun.no. Velkommen! Takk! Gratulerer først og fremst som årets spiller i Obos-ligaen 2023. Tusen takk! Blir du det i Eliteserien? Jeg skal i hvert fall prøve, men det blir litt vanskeligere. Har du noen spesielle mål for Eliteserien? Prøv å holde dere? Ja, det er alltid nok det første målet som opprykker, det er å holde oss i serien. Men nei, jeg tror vi sikter litt høyere enn det, men nei, først og fremst bare holde oss i serien, og så bli bedre og bedre for hver kamp vi spiller. Ja. Dere har en tøff start. Det kan man si. Ja. Men da har dere jo ingenting å tape. Det er bare å gå på det. Ja, ja, vi har alt av vinner og ingenting å tape, sånn sier, så det er bare å gå inn og... Ha det gøy. Nei, men supert, du skal gjennom 5 øvelser. Yes. Første er triksing. Ja. Hvordan er trikseferdighetene? Nei, jeg er ikke flink på å trikse, det kan jeg ikke si. Jeg holder meg til enkel fotball 11-11, men... Den første øvelsen er fotballtriksing. Her skal man vise trikseferdigheter ved å trikse på ulike måter. Hvert touch gir 1 poeng, og klarer man jorda rundt, gir det en bonus på 5 poeng. Og det er ett forsøk, så et forsøk, jeg passer ikke på meg bare det her. Hey. Ja da. Nå er det litt vanskeligere, opp på skuldrene. Ja, jeg tror kanskje jeg klarer igjen. Da kan du ta alle på samme, eller du kan prøve å bytte litt. Har ikke noe fasit på det. Ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det her. Så jeg kommer på to, så er jeg fornøyd. Ja, ja. Ok, så det er opp det. Ja, det var en. Ja, ja. Nå. Nei da, det kan skje. Der oppe på hodet. Ja. Ja da. Solid, solid. 3 av 4, det er fint. Ja, veldig bra. Og så er det en liten bonus. Jorda rundt. Så du gjorde det her i stad, men det er liksom nå presset kommer da. Det skal den veien eller den veien? Det kan du velge helt fritt. Ja, og så må du ha 2 touch etter du har... Altså du må... Ja, ok. Altså... Du må gjøre jorda rundt, og så må du ha 1-2 for å få godkjent. Jeg er ikke flink på jorda rundt, men come on. Nei! Oh. Ja, men det var nære. Men nå skal vi over på noe som kanskje er litt mer din gren. Treffe tverliggeren. Ja. Du får 10 skudd her. Og så er det bare å treffe flest mulig. Ja. Ja. Er du på 10 eller bare treffe? Nei, du har så god tid du vil. Ja. Er du høyre eller venstrebeint? Ja, jeg er venstrebeint. Ja. Så da lønner det seg å starte der. Ja. Men du får varme opp litt også. Ja, jeg tror jo jeg må prøve litt. Du får kjenne litt. Ta en 3-4 stykker, så du får litt stilt deg inn litt. Ja, ikke sant? Filmer du? Ja. Har vi startet? Hvis du vil. Nei. Oi, oi, oi! Ja, det er ikke noe til den. Nei, det er konkurranse etterpå. Ok, vent, vi starter! Den neste øvelsen er crossbar challenge. 10 baller plassert på 16-meteren, hvert treff i tverra gir 10 poeng. Den er god. Han har stilt seg inn her. Åh, rett og slett. Touch! Ja, 2. Ja, 3. 4. Men 4 er godkjent. Det er veldig bra. Du kom der på slutten der. Kom litt på slutten der. Ja, veldig bra. Sleit litt til starten. Nei, men det er 4 treff. Det er beste nå. Ok. I Eliteserien. Ja, det tar vi. Ja, så du tar med deg den. Så er det klart for straffekonk. 5 spark fra 11-metersmerket, hvor hver scoring gir 10 poeng. Har man ekstra skills og treffer fotballblinken, gir det 20 poeng. Jeg traff den i stad, teller den ikke. Er du en god keeper, liksom? Ja, kjempegod. Hva tror du? Opp venstre. Åh,
Nei! Det gikk på blinken. Apel. Litt lenger ut. Ja. Jeg tror den kom der. Den er fin. Gå for det siste toet. Jeg går opp venstre. Gå i der! Gå for blinken. Var det tre eller fire? Han har en igjen. Må treffe blinken nå. Jeg går opp høyre. Gå i der! Det er nære. Det var tre skåringer. Du skal ha for at du satser. Det gjør jeg. Satser friskt. Du gikk for krysset tre ganger. Ja. Men det ble tre skåringer. Tre skåringer, ja. Men ikke helt fornøyd. Ikke helt fornøyd? Nei. Men jeg liker det. Jeg liker at du satser. Så jeg håper at dere også satser litt i årets sesong. Det gjør vi absolutt. Ja. Er du rask i avtrekkeren? Ja, det tror jeg. Vet ikke. Jeg tror jeg skal få slite her. I den neste øvelsen skal vi teste reaksjon. 10 baller på linje, hvor man på signal skal snappe ballen til seg. Hver ball gir 10 poeng. Den er din. Det fikk jeg. Sterk. Sterk i beina. Hatt styrketrening nå. For lenge på tid, altså. Takk for sjans nå å sette den på. Der er din. Skal jeg gi deg en sjanse? Nei, nei, nei. Der tok jeg. Han fikk den nå. Var det mange her? Nei! Jeg fikk han gratis. Takk. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stykker. Det er rekord. Det er rekord. Rekord? Ja. Det er 70 poeng. Ja, god til den. Når jeg kommer på den der. Når du kommer den der, hadde ikke sjans. Det var helt låst. Men veldig bra. Ja, det er jeg fornøyd med. Da er det en øvelse til. Ja. Men før det, er det en klubb du tenkte jeg skal utfordre? Har du lyst til å utfordre neste klubb? Oha. Har dere tatt to opprykkere, så tar vi bare Kristiansund etter det. Kristiansund? Ja. Er det litt langt, kanskje? Ja, vi skal prøve å få til det. Det blir langtur, det. Så Kristiansund, hvis dere vil ha oss på besøk, så kommer vi. Den siste øvelsen er fotballradar. Spilleren får tre forsøk på å klinke ballen så hardt og presist som mulig. Gjennomsnittshastigheten gir antall poeng. Har du prøvd å skyte på det før? Nei, det tror jeg ikke. Så lønner seg å skyte forholdsvis hardt, men nesten det viktigste er å skyte rett fram. Rett fram. Så hvis ballen flyr for høyt opp, så får du dårligere hastighet. Ok. Ja, 97. Det er god gang. Ja, 99. Var det ikke det? 99. Ja. Det er bra. Stabil. Sånn, bare øker, og så er det siste nå. Så kommer det over 100. 108, var det det? Solid. Det er bra. Ja. Hva blir det i snitt, Mathias? Tar du den i hodet? Ja, over 100 i snitt. Det er bra. Ja. Der slo du koffa. Yes. Yes. Nei, men supert. Tusen takk for at du var med. Det var hyggelig. Og så lykke til i årets sesong. Tusen takk for det. Så blir det spennende å se. Jeg heier jo alltid litt på de som akkurat har rykket opp. Ja. Ja. Nei, så jeg har vært i fansonen her tidligere, så håper jeg kommer tilbake. Ja, vi har fått en ny ballpup for en hjørne. Nei, altså, når denne videoen er ute, så er det nok Fredrikstad mot Sarpsborg. Og da regner vi med at det blir full stadion. Da blir det full stadion, ja. Da må de som ser på abonnere, og så ses vi neste. Ha det bra! Ha det! Og etter 5 øvelser går Johannes Bjartali inn på en solid førsteplass. Skriv i kommentarfeltet hvilken klubb du ønsker jeg skal besøke neste gang.
og bli med i trekningen av en trikseball fra asun.no.